Skal sykepleiere skape anledninger for eldre pasienter til å snakke om legningen sin? Ja, det synes jeg jo. Altså, skjulte homofile og lesbiske. Og det er enten du er 25 eller du er 85. De vil alltid gi som svar at det har aldri vært noen anledning til å stå åpent frem. Kom ut av skapet, som vi sier. Og mitt svar har alltid da til disse vært at du må prøve å skape anledningen selv. Du må ikke vente på at det er et eller annet ytre som gjør det såkalt naturlig. At du definerer deg, sier hvem du er. Helsepersonell kan derfor ikke forvente at disse frivillige vil finne en sånn anledning. De vil jo nemlig helst unngå det. Hvis helsepersonellet dermed forstår at dette, det er viktig for meg å vite noe om deg, lære deg å kjenne, så må vedkommende sykepleier prøve å skape anledningen. Og så er det hvordan gjør sykepleieren det. Det kan være at vedkommende, hvis det er en beboer på sykehjem, har et bilde av en nydelig mann eller en nydelig dame på veggen, kan spørre, oi, er det deg som ung? Eller, er det noen i familien? Altså, forsøke å lirke seg litt frem. Skape en anledning betyr ikke å lave noe voldsomme greier av det, og lukke døren og si, nå skal vi ha oss en litt hemmelig prat. Men prøv å få en naturlig innfallsvinkel. Og da vil kanskje vedkommende si noe blygt, sikkert litt engstelig, at nei, det da er den aller beste venninnen jeg har hatt noen gang. Bodde dere sammen? Hvis sykepleieren er motig nok til å spørre om det, ja. Man kan bli forbauset mange ganger over hvor greit det går.